Det jeg ønsker med denne workshopen å inspirere og dele av min erfaring, så du kan komme deg ut på tur vinterstid. For det noe helt magisk å reise på tur i minusgrader når det snø. Så her vi. Mitt navn Sindre Kolbjørnskar, og dette min workshop om friluftsliv vinterstid. Jeg har lyst til å gå litt gjennom temaer som hvordan pakke pulk, hva spiser man på vintertur, hvordan planlegger jeg en tur, hva trenger du å kunne om brenneren din, og hvilke drivstoff skal du egentlig bruke. Jeg vil også ta dere med på en hel dag hvor jeg ute på tur og vise dere litt valgene jeg gjør underveis, sånn at du ser hvordan jeg gjør det, og kanskje du kan bruke noe av det selv. Med denne workshopen så håper jeg at enda flere kan oppdage friluftsliv vinterstid og reise ut og være mer komfortabel og slippe å gjøre en del av feilene. Tur handler mye om å gjøre feil, men det greit å ha noen ledesnorer som gjør at du starter i riktig ende. Jeg sikker på at hvis du motivert, fokuserer litt på de små tingene, så kommer du til å komme ut og tenke hvorfor har jeg ikke gjort dette tidligere. Og for meg har det vært viktig at denne workshopen skal ut til flest mulig, og derfor vil jeg legge den ut helt gratis her på YouTube. Og bare for å ta raskt hvordan jeg tenker å slippe den, så tenker jeg å slippe alt sammen før påske. Om du vil se alt på en gang, om du vil se en episode om gangen, eller hva du gjør, det helt opp til deg. Men planen å slippe 2 til 3 episoder i uken, sånn at du kan reise ut i påsken og bruke det du har lært. Og med det så tror jeg bare setter i gang hele workshopen.